bra, vi er i gang. Så det har gått 2 minutter. 3 minutter til den stående enkeltakt. Siste runde, 1 runde igjen. Nå kjenner vi den. Vet hva vi går til. 2, 1, og kommer ned. Gå vekk fra enkeltakten. Det er bra. Rulle litt med skuldrene. Det er bra.